Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Woodshire. Yes, i dag er vi tilbake til skogen der vi slapp sist. Vi dreier på med woodchip, og vi dreier på med noe hugging og noe vinsjing, og det var egentlig litt og kort her. Så det jeg tenkte vi skal prøve oss å få gjort i dag, fordi at dette her blir siste episoden vi driver bort til skogen her nå i dag. Fordi at på lørdagen, da må vi ta oss litt rand til å få gitt noe sauer, noe på det med mat, vatten og så videre. Og det kan vi ikke sette ut mer enn egentlig det som er gjort. Så jeg tenkte på det, at vi kan starte med litt rand med motorsagarbeid i dag, fordi at vi må få hugget til disse stokkappen her, som vi hugget ned i bakken. Der må vi få slik bortimot ordentlig lengde på, det er slik som det skal være. Så skal vi få kjørt det ned, legge det i haugen som skal på toget, fordi at det er ikke så fryktelig nøye om det ikke akkurat er helt identiske lengde da, så lenge det er kort nok til å komme seg oppå. Så jeg lurer på om vi bare skal egentlig ta og bare begynne. Nå ble det jo et forferdelig rot egentlig, ettersom det bare ble høgd og felt oppå innan. Men jeg tror vi skal få det til uansett. Det skal ikke være noe stort problem. Så vi kan begynne i tøppen på denne her. Vi må se. Egentlig så kunne man ha prøvd å gjort litt rann med øks, men jeg ser ikke før med at det hadde vært så veldig bra når vi driver med slik lengdekapping. På app og til så hadde den kommet til å vært veldig treg. For den øksa, den er veldig kul. Hun fungerer egentlig voldsomt bra, og konseptet er veldig bra med. Så det er ikke det det står på, men det er kun dette at det hadde vært det hadde ikke vært noe på raskt effektivt da, når vi driver på her. Nå så, jeg tror faktisk vi får ganske greie lengder. Ser slik ut. Hadde vi via, så hadde vi kunnet prøvd oss litt rammet frem på etter der, men vi tek det på augemål. Så vi kapper den over på midten, tek den der. Ellers så går denne veka her veldig fort nå. Nå er den snart gjort. Dette er jo den veka som jeg pratet for ikke noe om, at ja, går litt hektisk. Så den er så snart over. Det skal bli veldig gøtt, fordi at det er neste vek også, og da er det tilbake satt til normalen, slik bortimot i hvert fall. Med episodeinnspillinger og slik, vil være tilbake satt til normalen, og så prøver jeg å kunne få streams da, til å være tilbake satt på normalen. Jeg bare håper internettleverandøren klarer oss å fikse opp i dette fortest mulig, slik at den kan få med nett. Fordi jeg er helt avhengig til å ha mitt eget nett på dette her, på grunn til hastighet da. Jeg har ganske stor linje på det med opp og ned, og det er jo på grunn til at jeg er helt avhengig til å ha god opplastningshastighet med for opplastning til episoder, og ikke minst dette med streamen. Skal vi ta oss og bare få kappe av den buska her i lengde, og som vi har gjort det, skal vi prøve oss å få mesteparten til å komme bort. Vi kan jo legge det bak i hengeren på casen, så slipper vi drive og kjøre en og en stokk ned. Vi må se, så må vi teke den der. Jeg tror det er billigast det. Det skal vi gjøre med bare for å fyre opp den, og så for fløtten, og så tror jeg det blir det beste alternativet. For da kan egentlig den bli stående, ja. Hvis vi hadde fått kjørt den opp der, tror jeg så blir det bra. Vi må se her. Bare for å komme oss opp inn sånn. Der kom det en nys som var greit å ta utenfor opp recordsene, så da var det derfor det ble et lite høgg der. Skal vi se. Det var voldsomt og glatt der borte nedi her. Det var helt vilt. Hvis vi kjører oppåt her nå, og så skal vi bare ta oss og få flytt denne der hullemannen vår, så kan egentlig casen bli stående med hengeren på kanten, så kan vi bare kjøre opp og ned. Jeg tror det blir best det. Her var det trøngt. Låg en busk i vegen her også. Nå se da. Der. Han tek litt annen tid på å bli klar denne traktoren. Der, var han i gang. Jeg har funnet et par mods som er litt slekt der egentlig, det du kan kalle for litt kranglete når det gjelder oppstart. Jeg har funnet noe der C-toren med. Den må få stå og få rusa seg ferdig. Oi. Så.
Sånn, kaster med den dit, og så skal vi bare ta oss og få flytte casen videre fram her. Jeg lurer på, hvis vi har sett den sånn cirka der, dette burde være bra. Så skal vi bare få komme oss opp i 80. Ja. Jeg pratet litt om dette der i sted, men det er hvordan veka skulle være videre fremover. Jeg håper det blir ålreit at vi får gjort det slik nå. Nå har vi jo fått lagt i veldig mye skog. Ois. Beklager, det var det jeg som ikke hadde sjaltet over rett dikt. Ja, fått drive med veldig mye skog, og det er jo på grunn til at skog har faktisk vært veldig hardt ønsket. Jeg driver faktisk og vurderer en serie der vi driver egentlig kun med skog, at vi ikke driver med noe annet. At vi utnytter skogen for det vi kan, ikke sant? Det vi kan selge, lage woodchips, og så videre og videre og videre. Så jeg er litt inne på tanken der. Men det blir ikke noe rett etter den serien her. For den, etter den serien her, så da er vi tilbake satt til en revisit. Så etter den serien her over, så er vi jo tilbake satt på Drummond Farm. Det gleder jeg meg til. Så derfor så må den der eventuelt skogssaken vente litt grann. Fordi det er greit også å forholde seg til det jeg egentlig har sagt, for jeg har jo sagt dette litt av perioden. At det neste etter her skulle være Drummond Farm Revisit. Så den står vi fast ved. Så det skal bli morosamt. Nå er det jo ikke hatt så veldig mange episoder uten her ifra Woodshire. Nå er vi på episode 12 i dag. Og her er det jo 20 episoder. Så det sier seg selv at det går utrolig raskt nå. Til vi er klare og ferdige til å kunne gå over på nytt map. Så det skal bli veldig moro. All right, altså. Så må vi se. Dette her er så trekt arbeid. Det er helt horribelt. I hvert fall når man ikke kan få brukt mer enn en og en stokk, og dette er jo på grunn til å ha jo høyde slik, så man får jo ikke lagt opp i flere stokker i den tømmekloa om man hadde via i gang. Så altså, vi kunne jo ha drevet oss og susa og prøvd å legge til og herje og lagt litt tid i, ned i bakkappen her, men jeg ser ikke før med at det hadde blitt noe veldig bra resultat i hele landet. Mykje i hele landet bedre og bedre å gjøre slik enn gjør det nå. Finn er rytme. Det er jo det jeg har sagt hele tiden, at når man spiller farming simulator, så er rytme ganske viktig. Ikke reis så langt, da. Ok. Den skulle vi på tur. Det var min egen skyld. Det var jeg som tenkte han ikke kom til å reise så langt, men hvis jeg dulta litt eller annet til. Men han drog jo av gårde og ble helt borte den der. Men får vinsjen oppatt. Skal vi se her. Ja, vi tar de første 10 minutter med dette her, og så skal jeg fylle opp resten til hengeren selv. Offscreen, fordi at jeg skal ha tak opp alt dette her som jeg har hugget meg, og så skal vi finne på noe mer anslags tømmeropplegg her, der jeg får gjort det. Det har kommet noen mod som jeg godt kunne tenkt meg å prøve, så det tenkte jeg at vi skulle ta i dag. Håper det blir suksess, jeg er litt usikker på hvordan det blir å bruke det, men det finner vi snart, veldig snart ut. Det begynner å bli så tøykjørt å gjøre med tuppgjør med, at det er snart som vi ikke får kjørt normalt. Og det blir, du merker det med at det blir blatt, for du mister styring, du mister grep. Veldig tøft tillag, egentlig. Jeg håper på nye farming simulator når den kommer, altså FS19, at slike ting er i laget, at du kjører sunt, det blir glatt, og så videre og videre. Det hadde vært kjempekult. Nå så er det. Hvis denne ligger på den der, så hvis vi får lurt kloa under sirkus der. Nei, ikke sant, der skulle den trille. Det der var klønet til det. Sånn, så får vi lagt det. Der. Håper den vil være med oss opp da. Hvis vi gjør det slik. Yes, haha. Det gikk bra. Vi må se.
Jeg lurer på det, nå skal jeg bare ta og legge denne opp i hengeren, og så skal jeg ta og gå over og få tatt resterene, som sagt, og så skal jeg komme meg inn natt, og da skal vi drive med litt annen slags opplegg. Jeg tror faktisk vi må reise bort, og så få hentet den der kloa, enn den reise bort, hører du. Reise ned i hvert fall, for den står jo ned på her, kloa til massen. Jeg tror den kanskje litt brukast, eller så må vi lage til en annen løsning på den massen. For jeg tror den faktisk må være med pitt litt rann. Sånn, da legger du den inn til bygget. Nei, men da skal jeg fikse ferdig, og så se oss med om et sekund. Skal man se. Nå driver jeg og prøver meg frem litt her, men dette her var en veldig vanskelig mod å bruke, fordi at det kommer slik woodchip, holdt jeg på å si, altså tømrer blokk. Oi, det klarte jeg å velte også. Det var jo lurt. Det var da voldsomt. Som dere kan se, så er det laget etter verslet der, men jeg får ikke disse stokkappen slik jeg vil at det skal være. Jeg får liksom ikke... Jeg får det ikke... Der, ser du. Der fikk vi nærmere kanskje til å stå. Kanskje vi ikke behøver å ha den der blokka der, eller da. Der var den der, ja. Må se. Det var veldig vanskelig å treffe. Sånn, ja. Han må tydeligvis bare ta seg og jukse litt, så kommer det seg etter kort. Og den stemmen min, den er fortsatt ikke god. Jeg er på tur til å bli forkjør da. Som jeg har fortalt før i veka, så det er ikke noe vits å fortelle opp at det, men... Flikkene som kanskje ikke fikk det med rikkene, så er det bare at jeg begynner rett og slett å bli forkjør da. Kvartet til den siste betaen da. Den ble borte. Men, vi kan da prøve å fortsette litt. Jeg synes det var litt artig å bruke dette her. Jeg har liksom ikke brukt det før, så da, hvorfor ikke? Nå tror jeg kanskje jeg fant ut den ene magiske måten på å få deg til å stå på med, så da er jo det helt innenfor. Så det vi egentlig kunne ha prøvd, det hadde vært å få tente en skuffe til å ha bak på massen. Så kan vi jo legge deg i stokkappen med høgg baki der. Og så, skal vi se... Ja da, dette fungerer like godt, det. Hvor gang? Men det var dette her slags tullballet her. Jaha. Litt lenger bak. Han ser det blir fryktelig langarbeid, dette her. Nei, vet du hva? Dette der blir bare mest sur. Jeg skal ta og se litt mer på om det er noen løsninger jeg kan få laget på dette, og så skal jeg se om jeg får ordne skuffet til den massen. Så se oss med om et sekund. Det var dessverre litt tidlig i utviklingen, det der med den huggestabben, altså. Den andre der. Veldig synd. Jeg hadde håpet på å få brukt den litt i dag, men det eneste jeg kan få gjort med denne der er rett og slett å bare få selt den. Skal vi se hvor legger den seg hen. Der er den. Sånn, bort med den. Han er bare i vegen uansett lel. Så da blir det dessverre lite jeg får gjort med det der altså. Så det må Helland få ta seg fortsette litt med. Må kaste vi sopat i Hulemann. Må få rydda litt mer. Det er litt mer vi skal ha dratt fram. Litt mer vi skal ha kappa opp. Det er litt flere stokker som skulle være fløtt. Så jeg tror vi bare får heldigvis til å drive litt med det. Nå i dag, og så er det som sagt den siste skogsepisoden før denne veka her da. Så jeg lurer litt på om kanskje vi skal ta oss og... Vi skulle egentlig ha fløtt på ting her. Den casen skulle egentlig ha børe med seg alt dette, og så skulle vi egentlig børe... Vet du hva, jeg tror vi gjør det sånn her, ja. Vi skal gjøre det litt enkelt og greit i dag. Vi bør ikke gjøre ting så veldig komplisert. Ja, men så, hvis vi flytter over dit, sånn. Og så gjør vi det sånn. Åja. Så, dreier vi denne litt høys. Så kan vi rett og slett dra med hus med vinsj, og så ned på den plassen. Fordi at da kan vi heller drive litt på ned på den der plassen der. Jeg tror det faktisk blir litt mer ålrett å drive på med forskjellige ting, kontra å drive her oppi liksom selve tjukke skogen.
Hvis vi klarer å dra dette med oss ut, da. Så er han sitt fast borti der, vet du. Dette er irritabelt når slike ting som dette her skjer. Han har felt seg ned i den dumme skogen der. Ha-ha-ha. Men vi lurer han med. Forhåpentligvis, hvis jeg klarer å dra med meg litt bortover her nå. Dette med er en ting jeg håper det blir slutt på nye farmingen. At ting ikke kan sette seg fast slik som det gjør her nå. Der fikk man laus. Åja, den er ikke å si, den kom veldig dumt, men det gikk bra. Jeg tenkte at denne der kommer til å bikke traktoren, tenkte jeg. Men det gikk heldigvis, som sagt, bra. Det er litt slik der småtteri med denne der vinsjingen som ikke er... Altså, vinsjen er jo kjempebra til laget. Den er jo faktisk knallbra på egentlig alle måter. Det eneste som liksom er litt slik der humbug-greier er buskutten. For buskutten her er egentlig ikke tillaget før den vinsjemobben. Det vet vi jo alle. Da er jeg litt før villige til å leve sitt eget liv. Og det resulterer i at du kan gjerne klare å bikke traktoren da. For at det kommer litt vel fort. Men det går bra så lenge han prøver å beholde litt rettet da man driver på her. Så. Nå kommer jeg slippet til gjennom mat. Han er litt egentlig lateste lager enn denne hulemannen. Han kunne vært liksom litt sånn... Han kunne vært litt mer å hente. Han kunne vært litt mer puff inn, liksom. Han er veldig slik smålat. Skal vi se. Hvem skal vi ta først? Jeg lurer på om vi tek denne nedi her. Hun ligger liksom så beleilig til. Full brems. Skjedde omtrent ingenting. Sånn, så kan vi få dragen litt innåt, da. Sånn, så kan vi passe på at den ikke punkter av oss. Det går bra. Dette var egentlig ganske morosomt, dette her. Driver på litt slik... som er litt slik hertast morsk. Nå er jeg inne, vinsjer på en buske for drago, utforlagt og klar til liksom oppkapping og videre formidling. Så dette der var egentlig, hvorfor har jeg ikke gjort dette her litt før? For dette her var som sagt egentlig veldig morosomt. Der kom hun. Dette der, det er akkurat dette her jeg pratet om i sted. Sånn. Det var voldsomt, og den stemmen begynner å bli tatt av fjølelsen. Jeg skal passe på at hun ikke blir helt skøt i natt, for det har ikke mulighet til. Så jeg har fortsatt gammelmannsdropsene mine, så jeg skal bare ta på seg for å dytte av den buska her innått. Så skal jeg få takke litt gammelmannsdrops, gul kamferen. Sånn, skal vi se. Skal jeg bare gjøre det meg i gang, og slett med at jeg blir sittende og kremte den så mye. Sånn. Da håper vi på at dette skal gå veldig mye bedre. Den siste buska som ligger borti der nå, som skal vinsja ut, og må vi snu når vi kommer ned i dumpa her. Så får vi rygga bort. Slipp med å drive oss eiere borti etter der bratte styret rett fremme her. Egentlig så skulle den ha rygget en korgong, for det er veldig skrått og veldig ulent. Så hvis at den gjør en bommert, da, så er det fort gjort å ta den rett og slett velta traktoren, som jeg pratet på i sted. Så vi tar den dit. Ha voldsomt, da. Hekte på. Dreng med den så langt innåt som mulig. Jeg tror det er greit det her. Så vi må sakte og sikkert prøve å lurke en maus.
Nei, nei, nei. Er det en gang til? Uff. Jeg tenkte ikke var vits at de hadde to plundringer på en og samme plassen på en episode. Det er liksom... det held med en gang. Der, vet du, nå fungerte den der lunepanna som må skur. For der la buska seg inn nått. Helt genialt. Dette der skulle være slik at det hadde skjedd uansett, altså. At det hadde vært en liten slik kollisjonspunkt rundt den lunepanna på den vinsjen der. For det, når du kjører ned fra bakken slik som vi gjorde der, så vil du jo at den buska skal legge... Oi, sant. Skal legges inn på den. For det er jo den måten du får... får støtte av buska slik at du ikke rett og slett tek verken på traktoren. For til sjuende og sist så er det jo det som skjer. Når den kommer og klakker til eller treffer et hjul, ikke sant? Punkter av du, og så videre og videre. Skal vi se. Jeg er litt usikker på hva man skal gjøre mens busskutten er til sjuende og sist. Egentlig så skulle man prøvd å få lagt deg så man kan få halvt deg oppå med hjullaster. For jeg tror det er slik langvogn på toget. Og da kunne man brukt den. Ja, kom igjen nå. Dette klarer du. Ja, da. Er det at noen slike langbusker her nå, da? Det tror jeg nemlig ikke at det er, altså. Nei, det ser faktisk ut som om man har fått tak i det meste. Da tror jeg det at man bare skal få parkert den der hullemannen vår, se. Man kan ta parkeren ved siden til Jondyren her, som faktisk står med på det med dører og alt og øpe. Det var ikke bra. Men, det har ikke vært noe dårlig ved her, så... Det har ikke gått utover noe. Skal vi ta casen? Skal vi bare ta så forkjørt ut han nå? Det er ikke noe vits at den står her med alt samme bakpå derpå. For nå står den egentlig mer enn mindre litt i vegen. Kanskje vi skal ha et dør, da? Sånn. Skal vi prøve å få lurka oss ned og rundt. For å rygge ut herifra, eller å snu med juledoller på, det er bare tull og ball, altså. Ups, ikke ta massen. Nå ser den hvor glatt det er, for den der casen, den ble dyttet, altså. Men voldsomt god traktor. Jeg synes denne der er positiv på alle måter. Kunne ha vært litt bedre tekstur på den, men nå så jeg at det har faktisk kommet en oppdatert versjon. Så jeg skal ta og sjekke ut den oppdaterte versjonen, hvordan den er. Så kan det nok hende at den her blir byttet ut med den oppdaterte versjonen da, hvis det viser seg at den er mye bedre. Over helga, altså neste veko, da skal vi begynne med litt togkjøring med. Det setter jeg pris på. Det skal bli kjempemorosomt, og så prøver jeg å sette litt rande fram. For nå har vi mye timmer her, så vi skal få kjørt bort på salg. Det blir... jeg tror det blir veldig morosomt. Det spørs på hvordan det blir med lessinga her, da. Da må vi ha oss en hjullaster og en tømmerklo. Vi kommer ikke utom. Først skal vi bruke traktor og timmerkloa der. Så går det jo 150 000 år på å lesse ett lass, og det har vi rett og slett ikke tid til. Men nå blir det jo annerledes, fordi at episoden jeg spiller i noen dagen, det er litt stressende. Det er det på grunn til at jeg har så mye å gjøre. Jeg får ikke slappe av tål, til å si. Jeg får ikke tid til å sette meg ned og spille en. Det er episoden jeg skal ønske kun, da. Så det blir fattet litt kort tatt denne veka her. Så det jeg tror vi litt gjør av nå i dag, at vi litt takker for oss, fordi at jeg har den store flyttedagen i dag. Det er jo ikke noe skjult på, jeg sa det jo før i veka med innspillingen til Cantabrie og to Sjonsaks ekstra. Så i dag så blir dette spilt inn tidlig på morgenen på onsdag den 18. Onsdag den 18. jeg skal ut. Så jeg prøver også å få spilt inn nå i dag... til og med måndagen i neste veko. Bare slik at jeg kan få med meg PC-en og kan få koblet opp og ordnet i helga da. Så jeg håper på at dette går bra. Så vi får krysse fingrene, krysse egentlig alt vi kan krysse, og så bare håper vi på at ting ordner seg, og at det er greit for ikke den versle kortleita som blir den veka her da. Så for hele den, jeg skal legge meg skikkelig særdaten neste veko, komme tilbake satt med et innhold som gjør til det at jeg tar rett for det som har vært litt surr og kortleit den veka her da. Så da, nei, men jeg tror bare for å si det slik at frem til neste gang så sier jeg takk for i dag, og så sjåast med da. Ha det bra!
Thank you.